Ja, gutta, da jeg tilbake på trening. Hvordan har fotballferien blitt brukt, Tore? Nei, det har vært godt med litt opphold. Det har vært, vi har trent bra, i hvert fall har jeg gjort det, og samtidig hadde litt tid til å nyte litt sol og varme og få tømt hodet litt. Det har vært godt, da. Godt å være tilbake. Veldig deilig å være tilbake. Men Morten? Nei, det er godt å være tilbake. Når det er en sånn gressbane som det her i tillegg, så er det jo bare en fryd å komme. Så. Men det har vært godt for min del å ha ferie. Jeg har ikke hatt ferie siden i fjor i mai, og det, og så er det, tror jeg, greit for hodet å ha litt fri etter det som har skjedd nå i begynnelsen, og så er det kommet inn i en knalltøff måned nå, der vi skal ha en 9 kamp av det, så det er kanskje greit å ha en sånn lite oppsamlingshit med energi før man trør til igjen. Ja, vi avslutter vårsesongen med 2 seire. Klarer vi å følge opp det nå utover høsten? Ja, det må vi nesten. Hvis vi skal henge med i toppen, så må vi fortsette å vinne. Det er ikke noe tvil om det, og så må vi samtidig tenke utvikling og prøve å bli litt bedre og heve oss litt på det vi gjorde i vår. Vi vet at vi har nivå inn, og vi må få det ut litt oftere. Vi skal fortsette å vinne. Kvalikrundene til Europa League ble trekt i dag. Det ble lag fra Latvia. Gjeldgava. Hva tenker du om dem, Morten? Nei, jeg vet ikke så mye om dem egentlig. Jeg var inne og sjekket, så de lå som nummer 5 i ligaen der, og det er jo Peris at de hadde spillet om Molde tidligere og sånn, men det er jo en grunn til at de også er i Europa. De har kvalifisert seg, og skal de i kvalik sammen som oss, og de går sikkert med samme innstilling som oss, at de har lyst til å gå videre, men vi drar litt for å vinne, og vi har lyst til å dra videre og komme oss i gruppespillet. I fjor så rekket vi ut mot St. Johnstone. Har vi lært noe siden i fjor? Ja, jeg håper det. Altså, jeg tror vi har i hvert fall skjønt at det er ikke noe, ingen kamper er noen walkover i Europa League. Og klart, vi møtte et lag som i utgangspunktet er bedre enn og som vi bør slå. Men vi vet det fra hjemlig cup også, at slipper man seg litt ned på, så taper man fort mot lag fra lavere divisjoner. Det har vi selv bevisst for ikke så lenge siden. Sånn at vi får være profesjonelle i alt vi gjør, og så får vi gå til hver eneste kamp med en ordentlig innstilling, og så tror jeg at vi skal komme oss videre i hvert fall fra denne runden.